minuten vor var über die eigene Zollverbotbase. Deutsche Truppen, an Bord. Flüchtlinge og regjeringen forlot tidlig i dag morges. An Bord, eines der... Når tyskerne nå hadde landsatt troppen. Alle ble sett på prøve. Ingen slapp unna. Jeg heter Inga Sletten Koloen, og jeg har skrevet «Vi må ikke falle», første bind i serien «Under krigen». Hvordan var egentlig forholdet mellom Quisling og Hitler? Quisling, han møtte Hitler i to møter allerede i Berlin før jul i 1939. Og på de møtene så advarte da Quisling Hitler om at regjeringen og de andre partiene i Norge, de var veldig pro-britiske. De var villige til å la britene gå inn i Norge og styre Norge hvis det kom til ei krise. Og det var det jo også mange rundt Hitler som sa det samme. Og Quisling påsto at politikere i Norge, de hadde på seg ei falsk kappe. Og grunnen til at tyskerne og Hitler og folkene rundt han hørte på Quisling, det var jo, han var jo ingen hvem som helst da. Fordi at han ledet et ørlite parti i Norge, men han hadde jo vært forsvarsminister i Norge på begynnelsen av 30-tallet i en bondepartiregjering. Og da det skjedde det her i Jøssingfjorden, at britiske skip borde Altmark og friga britiske fanger og gjorde hva de ville inn i norske fjorder, da skjønte jo Hitler og folka rundt den at, ja, han Quisling, ja, han har jo helt rett. Det her er jo beviset på at britene gjør hva de vil i Norge. Og Hitler, etter det, så følte han at han sto i stor takknemlighetsgjeld til Vidkun Quisling. Men du skildrer også hvordan Hitlers mann i Norge, Josef Terboven, så på Quisling nærmest med forakt og ville ha ham vekk fra Norge og politikken. Ja, det er riktig, og det her trekløveret Vidkun Quisling, Josef Terboven og Hitler, de vier jo ganske stor plass i denne her boka. Fordi at maktkampen mellom Quisling og Terboven, den startet våren 1940 og pågikk under hele krigen og var også et stort slik shakespearsk drama. Og de var bittre rivaler. Både ville styre og ha bort den andre definitivt. Og Terboven, han kjente jo Hitler godt, hadde jobbet sammen med Hitler helt siden, ja, i nærmere 20 år. Men han begikk en stor feil. Han undervurderte Hitler og overvurderte på en måte sin egen betydning. Fordi at Terboven, han så bort fra det som kanskje er Hitlers mest karakteristiske trekk i omgang med mennesker rett rundt seg, at Hitler måtte hele tiden spille rivaler ut mot hverandre for å kunne framstå som føreren med ubegrenset makt over enhver. Og Terboven måtte faktisk krype til korset, be flere rundt Hitler om unnskyldning, og han måtte også, om ikke direkte så indirekte, be Quisling om unnskyldning. Og han måtte da dele makten i Norge med Quisling, bestemte Hitler. Og dermed så hadde da Hitler fått sin ønskesituasjon også i Norge, hadde to rivaler som han kunne spille
alldeles hensynsløst opp mot hverandre og sitte og ta de store beslutninger. Og for Terboven så var jo dette her et stort nederlag, både prestigemessig, men også personlig, for han hadde sett for seg at han skulle avansere ytterligere i det tyske maktapparatet og lede da et enda større land enn Norge som tyskerne hadde okkupert. Men heller ikke Hitler gir Quisling full pott. Fortell hva som skjedde 25. september 1940. Ja, altså vi har 9. april, som er liksom det store vendepunktet. Da kommer krigen til Norge. Og så har vi 25. september 1940. Det er et nytt vendepunkt. For det som skjer da, det er at Quisling og Terboven har nettopp kommet hjem etter et av mange møter hos Hitler. Og her lovte da Hitler Quisling at han skulle få regjere Norge etter hvert. Og Terboven, han måtte love å lære opp Quisling. Men Quisling, han fikk ikke lov å bli statsminister i denne første omgangen. Men han fikk lov å være med å bestemme hvilke personer som skulle lede departementene. Og 9 av statsrådene som Terboven nå utnemte, de var faktisk medlemmer i Nasjonal Samling. Og Quisling da, han var smart, han bandt da de her 9 til seg på den måten at de måtte undertegne en erklæring om at de var lojale overfor føreren i Nasjonal Samling, nemlig Vidkun Quisling, og de måtte undertegne med sine egne navn i vitners nærvær. Og han hadde da ukentlige møter med de her folka. Og 25. september så forbød Terboven alle partier i Norge utenom Nasjonal Samling, og han oppfordret da alle nordmenn om å melde seg inn i Nasjonal Samling. Og neste dag, da holdt Quisling et stort møte i Oslo, og jeg skal lese ørlite grann fra hvordan jeg skildrer det. Og det skjedde da på midt i Oslo sentrum, og litt over klokken 20 steg Vidkun Quisling opp på talerstolen på Nasjonal Samlings største dag. Tilhengerne møtte ham med kraftig stående bifall, mange med løftede høyre armer i kjent førerhyllest. Quisling åpnet. «Kamerater!» og kampfeller. 25. september vil gå inn som en merkedag i Norges historie. Det gamle er falt, og det nye Norge kaller. Han fortsatte med å slå fast at partipolitikken er begravd under sine egne ruiner. Politikerne, citat, har gjort seg fortjent til alles forakt. De er døde i sin skam. Nå startet altså revolusjonen, og folket skulle nazifiseres. Ja, og i neste episode så skal snakke nettopp om denne her nazifiseringen og motstand som nå begynte å utvikle seg langsomt, men mer og mer målbevisst og rundt omkring i hele det langstrakte landet vårt.